bakvind kontra de som hopper foran meg som oppdrift. I tillegg er lavere fart. Får vi se da, mannen som har verdensrekord. Oi, Remmen Evensen, så går det ut her. Hvordan ender dette da? Remmen hopper ikke det andre opp. Han hopper godt igjen. Han hopper eventyrlig langt. Er det ny verdensrekord? Det er helt rått.